Rygg inn, kjør ut. Da har du bedre oversikt når du skal ut senere. Du reduserer risikoen for uhell. Du kan mye lettere se om det dukker opp biler, myke trafikanter eller små trafikanter. For hvert lille valg vi tar i hverdagen, så er man med på å bygge en sikkerhetskultur, så vi kan ta vare på oss selv og de rundt oss. Rygg inn, kjør ut. Smart, ikke sant?